Ja, det var kvart over. Altså Google sorterer søkeresultatene med PageRank. Og fordi den er såpass god som den er, så løser de mye av disse precision og recall-problemene vi snakket om i forrige time. Det du får opp øverst er som oftest relevant. Og som vi sa om, han prioriterer sider som mange linker til, spesielt om de som linker også har prioritet. Og så brukes 100 andre faktorer. Det er litt med tid og nye sider, gamle sider og sånne ting. Og det er selvfølgelig veldig viktig å komme høyt opp på resultatlisten, for det viser seg at de aller fleste gidder ikke å scrolle nedover, og veldig få går til neste side. 60-70% ser bare for det de får opp. Og det du ser på en vanlig skjerm, det er 5-6 søkeresultat. Så hvis du skal selge et eller annet digitalkamera, så bør du helst komme blant de 6-7 høyeste. I det turbokforlaget vårt oppdaget vi den turboksiden vår, kom langt ned på Google, med de søkeordene som kundene kunne bruke. Og så fikk vi mange til å søke til oss, NRK og kommunene. Det var veldig lurt. Jeg la en link fra min hjemmeside på høyskolen. Det var en topp prioritert side på Google, fordi høyskolen har vært på BAB siden 1993. Så vi har vært her lenge med VHI Molde nå. Så når jeg la en link fra hjemmesiden til den her, så kom vi mye høyere opp på den turboksiden. Men det at kommunene linket til oss, det var viktig, NRK. Så jeg sa til journalisten, kanskje du, når du lager en liten reportasje, kanskje du har en link til www.turbok nå. Det betyr mye. Her er søkeresultatet fra Google. Vi får vite antall treff. Her har vi søkt på User Interface Testing. Her har vi reklamen, pent kalt Sponsored Links. De er altså betalt for å komme dit. Og her har vi de vanlige ikke-kommersielle treffene. Og de skal være ikke-kommersielle. Det er diskutert litt om Google forsøker å se på de også. Så her betaler du, og her kommer du fordi Google mener at du er viktig. Reklamelinker, da auksjonerer man ut nøkkelordene til høyspillene. Så noen ord, Hotel Honningsvåg, er helt sikkert billige å få, mens Hotel London og Hotel Oslo er mye dyrere. I den, en annen bok av Norman Jakob Nilsen, skrev en bok som heter Web, Prioritizing Web Usability, og der snakker de om at de betalte 31 cent for usability training. Så for det kom det opp en sånn sponsor-link, og det betalte de 31 cent for. 31 cent for hvert klikk. Så hver gang en kunde klikker på en sånn sponsor-link, så får Google et beløp. Og hvis det er ord som mange er ute etter, Hotel London eller Hotel Oslo, så må du betale veldig mye. Det auksjoneres på, så du må by mye for å få det her. Men du kan jo regne ut om reklame lønner seg i motsetning til alle andre reklamer. La oss si at det koster 50 kroner hver gang noen klikker da. Og så finner du ut av hver tiende person som klinker, så kjøper han et hotellrom. Og la oss si at du da tjener 500 kroner på det hotellrommet. Da betaler du 50 kroner for 10 klikk, og så på hver tiende klikk så tjener du 500 kroner, det går opp i opp. Nå vil du helst tjene penger, men du regner med at neste gang den kunden etter hvert hos deg og finner ut at det var et fint hotell med god frokost, kanskje går rett til hotellet sin side og bestiller det. Og det koster jo selvfølgelig ingenting. Så du, det er en måte å få kunder på. Men du vet i hvert fall hvor mye du kan by i forhold til hva du tjener. De har også en alternativ modell for søker som folk er mindre interessert i. Da betaler du kanskje 50 eller en krone hver gang Google viser det her. Vi forsøkte noen disse modellene her, men det er noen ting Google egner seg for. Det er hotell og fly og digitalkamera og den type ting som folk søker etter. Vi forsøkte med den skibok for Romsdal å ha sånn pay-per-view. Jeg tror ikke vi solgte en bok via Google-reklame. For det var sånn at hvis du søkte på en sånn skitopp kirketaket, så fikk du opp reklame vår.
Men det er ikke i den. Du tenker ikke turbok da. Så noen søk har en naturlig sånn kjøp i enden av søket. Når du er på web og skriver digitalkamera, så ikke det, det kan jo være at du ønsker å vite mer om digitalkamera, men veldig ofte er det fordi du har tenkt å kjøpe digitalkamera. Og da er jo Google-annonseringen helt ideell, for den er med på å oppfylle dine ønsker. Når du kjøper en avis og ser en reklame for vaskepulver, så er det ikke derfor du kjøpte avisen for å se reklame for vaskepulver. Så får du problemer med at reklamen ikke passer helt med ditt formål. Men når det gjelder Google, for de tingene som digitalkamera, så har du en entydighet mellom reklamen og det å oppfylle kundens egentlige ønsker. Så derfor Google tjener så grøst med penger, det er at den reklamemodellen virker. Facebook forsøker å gjøre litt av det samme med at Facebook overvåker deg. Alt du gjør, så kan Facebook putte opp relevante reklamer på siden. Noe problem er at det er begrensning på hva Facebook får lov å gjøre, og da vil jo effekten av de reklamene bli mindre. Men si at du skriver til en eller annen venn, eller på Facebook, jeg kunne tenke meg å ta en tur til Paris til våren, så svopp, så kommer det over sånn pakketilbud til Paris. Men da må de vite hva du skriver, og de må lade reklamen være relevant i forhold til. Hvis du sier at noen, jeg skal til Paris neste uke, men da er det for sent å komme opp med flybilletter, men da kan det være restauranter i Paris, kanskje hoteller i Paris som vil være relevant for deg, og da vil de snakke opp de annonsene. Så hvis de vet alt du gjør, tidligere på profil hva du har gjort, de vet hva du har bestilt, hva du ikke har bestilt, hvis du gjør alt via Facebook, da kan de gi deg veldig relevante reklamer hele tiden. Og så kan man si, vel, det er en fordel for brukeren, for i stedet for å få bleiereklamer som du ikke er interessert i, så får du reklame du er interessert i, som kan gi deg et bra tilbud. Så, men ulempen er selvfølgelig at den følelsen at du blir overvåket. Så det er en balansegang disse firmaene, Facebook og andre, må foreta. Både i forhold til lovverk og i forhold til hva folk føler blir for sånn alt for pågående. Nei. Det Google gjør er at de, altså hvis vi to går på Google med samme søkeord, så får vi forskjellige svar og forskjellige reklame. Så de har laget en profil på deg, og de har laget en profil for meg, og så forsøker de å ta reklamen ut fra profilen. Her i fjor høst snakket vi litt om å ta en tur til Rondane, så er det på Rondane fjellstue og sånne ting. Fra da av alt som kom opp på reklame var Rondane fjellstue. Kjøper du et diamanthalsbånd til kjæresten på nett, så vil du oppdage at så å si all reklame har noe med smykker og diamanter å gjøre. Så de lager en profil. Men hvis du ikke har cookie på maskinen din, eller bruker mange forskjellige maskiner, for de vet jo ikke at du er du, de vet bare at du er på den maskinen. Så hvis du går inn i labben og bruker maskinen der, så vil ikke de ha noen bakgrunn. Men bruker du din egen hjemme-PC, og du har åpnet for cookies, så vet de hvem du er, og da vil de se på hva du har gjort før. Og du får reklame i forhold til det. Jeg tenker på sånn, hvis du for søker på tester av digitale kamera, så vet jo det at de to øverste linkene der, de er til en nettbutikk eller noe, ja. Så du unngår jo, og det blir kanskje en vane etter hvert at du topper bare de to øverste. Så. Ja, altså, så lenge de er relevante, så vil jeg ikke droppe de. Hvis jeg skal kjøpe digitalkamera, så kan jeg kanskje klikke på den der for elkjøp, for å se om hva slags tilbud de har. Men hvis de, vi skal se litt på det, hvis de blir irrelevante, så er det ikke så interessant lenger. Men altså, Google, de reklamene du får opp, til og med inn på VG. Hvis alle vi gikk inn på VG nett, vi kunne gjort det en gang bare for å se, så ville vi få helt forskjellige reklamer. Hvis vi bruker vår egen maskin. De er ikke dumme, altså de vet om alt hva vi har gjort før. Så vi kunne ta en test i du på å søke på digitalkamera, og jeg søker på feriereiser til syden, så vil vi, neste gang du er inne, så vil du helt sikkert få noen digitalkamera-reklame, mens jeg på feriereiser til syden-reklame. Er det overvåkning? Kanskje. Er det fordel for brukeren? Ja, på en måte, hvis du først skal ha reklame, så er det bedre med relevant reklame enn irrelevant reklame. Men så har du han
pappaen som ringte fornærmet til, jeg tror det var Facebook, fordi datteren hadde fått sånn gravid, altså reklamen for babytøy og sånne ting. Det var Google. Og så sa datteren ikke gravid, men datteren var gravid. For datteren hadde da søkt på sånne ting som graviditetstest, og så søkt på sånn støtteordninger for enslige mødre og sånne ting, sant? Og da visste Google å ha gravid, og så opp med den der babytøy-reklame. Så det var kanskje gå litt langt. Sletter du alle cookies, så er du tilbake til null. Ja, du kan slette sporet ditt. Eller du kan kjøre sånn in private browsing, der de ikke lager cookie eller noe som helst. Så du kan selv bestemme det for, med å sette opp Internet Explorer eller Firefox, slik at de ikke lager noe. Og da vil du være en ukjent kunde for alle. Facebook la jo inn et sånt system at hver gang du kjøpte noe, så fikk vennen din, altså hvis du kjøpte via Facebook da, som var mulig, så fikk vennen din vite hva du har kjøpt. Det var 2 uker før de måtte ta vekk det. Og da var det slutt på hemmelige gaver. Det var alt for mye overvåkning. Så det er en balansegang. Hele tiden må de tenke. Spotify har altså fått kjeft fordi de har koblet seg til Facebook. Slik at jeg merket det plutselig. Det var noen som fikk en melding. Oi, jeg ser at du hører på Bruce Springsteen. Det kan i helvete vite det. Og da var det sånn at en standard installasjon av Spotify koblet til Facebook kontoen automatisk. Hvis du leste alt som stod på alle sider, så kunne du klikke av. Men det har Spotify fått kjeft for, så nå må de ha sånn opt-in, som er mye bedre ordning. At standard er at du ikke er med på sånne ting, men du må klikke og bekrefte at du vil ha det sånn. Nå kan du si at det å fortelle andre folk hva som musikk du hører, vel, det jo, kan jo være litt, det kan hende du liker å høre salmer eller Sputnik eller et eller annet sånt på kammerset. Men det er klart, det er ikke sikkert du vil at alle venner dine skal vite det. Men filmer for eksempel begynner å bli veldig mye privat. Og bøker også, sant? Så det er klart at, men det er som sånn trading, trade-off her. Her er disse Usability Days London, Jakob Nilsen, Expert Speakers in 29, bla bla. Klikker du på den, så betalte de 31 cent til Google for den annonsen. Men du ser, sjansen for å komme her var liten. Det er noe her, Nilsen Norman Group. Men det her er en eget event. Og for å være sikker på at du kommer opp på toppsiden, så betaler de for det. Men 31 cent er jo i og seg billig. Så du kan regne ut, for mange av de som kommer til siden kjøper noe, hva tjener vi på det salget? Regnes opp som fortjeneste per klikk, og da kan du by opp til det her. Så koster det 50 kroner per klikk, det er nok i høyeste laget, det som snakker om noen kronestykker, opp til 10 kroner kanskje. Men det er litt av en kasse O. Hotel London tipper jeg fort kan bli 50-100 kroner per klikk. Og da kan du finne ut akkurat hvor mye du kan by, og likevel tjene penger. Sant? Og så er det også en mulighet for søkeren å komme tilbake direkte neste gang. Hvis jeg søker pakketur Madeira på Google, så får jeg en reklame her. Den er helt sikkert relevant. Langstrakte hvite strender som hviler mellom klippene. Apollo har ingenting til Madeira. Dette er en annonse som kommer fra det du har skrevet pakketur. Klikker du på den, så kan du bli forvirret. For de reiser ikke til Madeira, og Madeira har heller ikke langstrakte hvite strender. Det er, Madeira har noen få strender, og alle svarte, for det er vulkansk øy. Så her vil dette du sier, at du hopper over de her. Sånn. Pakketur statuer har heller ikke noe til Madeira. Portugal, det er selvfølgelig en del av Madeira, men ikke sikkert at du vil finne Madeira-turer her. Poenget er, de må være relevant. Hvis disse her ikke er relevante, så gidder ikke du se på dem. Jeg søkte etter en spesiell type Siemens robust mobiltelefon en gang i tiden. Og jeg oppgav typenavnet til mobiltelefonen og fikk Chess og Telenor. Men de hadde ikke den telefonen. De hadde mange mobiltelefoner, men ikke den. Så jeg trigget de på mobiltelefonen.
Og du kan se det her hvis du ønsker pakketur til månen. Statur har åpenbart en god deal. Her, de her er relevante. Snakker om muligheter for pakketur til månen. Men den og de her er selvfølgelig bare tull. Så hvis Google ikke klager å lage relevante annonser, så hopper du over annonsene. Det er som du sier, det er helt enig. Interne søk, vi skal snakke litt mer om det i neste. Jeg har en sånn ekstra innslag her med interne søk. Men internt søk har vi full kontroll, og vi kan tune søket. For eksempel hvis jeg går på Thon Hotel og skriver ikke røyke om, null treff. Betyr det at Thon Hotel ikke har ikke røyke om? Nei. Det betyr at de ikke har forstått at det er et søkeord som brukeren kan finne på å bruke. Hva skulle de gjort? Jo, for det første skulle de tenkt seg om. Hvilken ord kan en søker på Thon Hotel finne på å taste inn? Og så må de ha svar på alle de. Men i tillegg, hver gang noen taster inn et søkeord her, og de ikke finner treff, så må de huske det ordet, for det kan tenkes at de skal lage en side som forklarer litt om det. NSB, gå inn, søk etter nattog, er for Jørstad stasjon. NSB har fryktelig dårlige websider. Akkurat som Posten, de der gamle statlige institusjonene, er helt bånd på IT. Men også private Thon er dårlig. Hvis du går på UiB og søker om informatikkstudier, vi ikke kan det i dag, men vi tvang frem IT-senteret til å lage en oversikt over alle informatikkstudier ved UiB. Så du fikk en ferdig laget side. Og det var om du søkte på informatikkstudier, datafag, IT, uansett hva du søkte på informatikk, så fikk du den siden med linker til de forskjellige relevante studiene ved UiB. Det er den rimelige måten å gjøre det på. Hvis du går på Google og skriver NSB nattog, så får du vite alt om nattog, men ikke på NSB. Google er jo mye tøffere jobb, for de skal søke etter det her i hele verden. Men når vi var på NSB sin side, så er det internt på NSB. Så, og det er litt sånn med høyskole også. I stedet for å gå på høyskole og søke på IB110, så går jeg på Google og søker på IB110, for da finner jeg fortere frem til det. Og det er litt fløyt. Hvorfor tilbyr Google og andre søkemotorer resultater fra sider som ingen har betalt for? Hvorfor ikke de bare sponsor link? Kan dere svare på det? Nei, nettopp. Så de tilbyr mye gratis, veldig mye. Du får jo en kjempegod gratis tjeneste fra Google. Facebook også, YouTube også. Og ideen er at det gir deg grunnlag for hele businessen. De ser jo at hvis noe er gratis, hvis et produkt er gratis, så er det fordi at du er produktet. Og det er litt sånn. Det er jo vi som er produktet til Google. Hva er Googles produkt? Jo, de selger reklame. Hvem selger de reklame til? Jo, til brukerne. Så de har noen sånne lokkemidler som brukerne kommer, og så dytter de på oss reklame. Så på en måte kan du si at vi er produktet. I Google, når de skal ut og selge reklame sin, sier vi har så mange millioner som bruker oss. Ja. På boken, hva er problemet med søking? Formaliseringsnivået på søket. Det varierer. Vi kan søke etter artikkel XYZ 123. Da har vi høyt formaliseringsnivå. Lett å få treff. Av og til så er det ganske greit, for vi skal søke mellom sånn, eller for eksempel, jeg kan søke på universitetet i Bergen eller høyskolen i Molde. Det er så høyt formaliseringsnivå. Dette er et navn, et entydig navn jeg kan søke på. Hvis jeg søker på bil Golf, så er det flere meninger av dette ordet, og det skaper problemer. På Golf er en bil, men det er mye annet også. Og så er det litt med hvordan vi klarer å beskrive de informasjonene vi er ute etter ved hjelp av søkeord. Et problem vi hadde, det er noe som heter formalisert e-post. I stedet for å fylle ut et blankt, vi snakket litt om det, i stedet for å fylle ut et blankt ark, som vi gjør på e-post i dag, så har du et ferdig skjema.
Så hvis jeg skal si til dere at forelesningen er avlyst, så i stedet for å skrive din blank e-post, så henter jeg frem et skjema for avlysning av forelesning. Så fyller jeg ut IB110 i det feltet for kursnavn, og så fyller jeg ut dato og dag, og så krysser jeg av for avlyst. Og da i den meldingen kan det leses av deres kalendersprogram og legges rett inn i kalenderen. Kan leses av høyskolens romprogram og se om jeg har det, blir det rommet ledig og sånne ting. Jeg søkte å søke på formalisert e-post, og hva gjorde jeg da? Jeg skrev e-mail, veldig gir det treff på alt mulig. Jeg skrev e-mail research, det gav det treff på alt mulig. Jeg skrev formalized e-mail research, og det gav treff på alt mulig. Jeg klarte ikke å finne det begrepet, for alle de søkeordene jeg fant på å bruke var sånne veldig hyppige brukte ord. Research, formalized e-mail, hele greien. Det var ikke sjans å finne frem til det da. Det jeg etter hvert gjorde var at jeg husket han professoren på, jeg tror det var MIT, som jobbet med det her, så søkte jeg på navnet hans, og så på e-mail og research, og da fant jeg etter hvert frem til noen artikler. Så jeg måtte liksom søke baklengs. Men det er alltid et problem når du søker på nett, det er ikke det at du ikke får null treff, du får alt for mange treff på ting som ikke er relevant. Filtrering er jo selvfølgelig mye. Noen ønsker å fjerne sånne ord som sex og porn og tits og så videre fra søkene. Og her på høyskolen for noen år siden var det en ivrig sånn læring på lærlingene på IT-senteret som la inn masse ord, credit card, sex og så videre. Problemet er at sex, S-E-X, det betyr sex. Tallet 6 på svensk. Og så fikk han ikke flybilletten sin, en kollega av meg. Og det er for det at han var vegetarianer, så de hadde spurt hva sa, altså du kan bestille mat på forhånd, så han skulle til Japan, og så hadde han hørt spicy Asian et eller annet. Så det hadde han valgt, men det var en middag, det var ikke noe sexrelatert. Jeg fikk heller ikke melding fra datteren min, for det sto et eller annet kreditkort. Så de hadde filtrert for mye. Og det, i praksis er det forferdelig vanskelig å filtrere på ord, og det er jo fordi du klarer ikke å formalisere det. Så det å blokkere pornografi er i praksis umulig. Ingen virker i praksis. Ok, vi finner alt fra vitenskapelige artikler til hjemmesider for lugubre organisasjoner. Kan vi stole på det vi finner på web? Og svaret er nei. Jeg har vært i masse debatter, for jeg synes Wikipedia er en veldig god idé. Jeg bruker Wikipedia mye, altså spesielt engelsk Wikipedia, som er veldig omfattende og gode artikler. Og så er det noen som sier at du kan ikke stole på Wikipedia. Og så sier jeg, men det er en stor fordel, sier jeg. Da begynner de å stusse. Så sier jeg, jo, men da må du få til en vurdering selv. Er det du leser riktig? Og det er ofte veldig lett. Det du leser, sant? Du ser, hovedstaden i Storbritannia er Birmingham. Påstår en webside. Tenker du, er det rett? Ja, men noen få taster seg, så kan du sjekke om det er rett, sant? Så vil du si at nei, alle andre mener det er London. Og så lurer du på, hvis du likevel er i tvil, så går du inn på de engelske ambassade, sant, eller et eller annet sånt, så finner du ut hva det er riktig. Du har muligheten med noen tastrykk til å drive en sånn bakgrunnssjekk, sant? Sånn som journalister burde gjøre, spesielt NRK-journalister som aldri gjør det, det var altså å sjekke om de data du har fått er riktige. Og da vil du ha data fra flere kilder, og det er så lett på web. Det som er livsfarlig, det er det motsatte, det er informasjon som er godkjent. Tidligere på 70-tallet så hadde vi en sånn nemnd som godkjente lærebøker. I de lærebøkene stod det at far drar på jobben og mor hjemme på kjøkkenet. De var godkjent. Det var klart det var i 1970, det spørs om de ville blitt godkjent da. Men tiden er skiftet, men altså, det finnes ingenting som er riktig informasjon, for det er riktig til enhver tid, og det er kanskje riktig ut fra ståstedet til den personen. Og så kan man si, vel, vitenskapelige ansatte er objektive. De er ikke det, de er også sine meninger. Sant? Og det er vitenskapelige ansatte som mener at CO2-økningen ikke er menneskeskapt, selv om det store flertallet, 99,9, mener at det er menneskeskapt. Sant? Så jeg mener jo egentlig at en fordel, selvfølgelig hvis alt du fant på web var tull, så vil det ikke være bra, men at du vet at du må være litt skeptisk hele tiden, du må vurdere det du leser, er det tilforlatelig, og hvis du er i tvil, så må du drive litt ekstra søk. Er det flere som sier det her? Og det er så enkelt på web.
Så i så måte, i stedet for å si til skoleungene, dette er den hele fulle sannheten, denne læreboken er godkjent, eller dette leksikon er skrevet av eksperter og godkjent, så sier du, her har du informasjon, sjekk om det er troverdig. Mye bedre. Ja, det tror ikke vi gjør lenger. Har dere laget websider? Hva? Ja. Altså, vi kunne gjort det veldig fort da. Det er veldig lett å lage en webside. Da tar vi opp en editor, så vi håper vi finner her et eller annet sted. Skal vi se, vi må på... Kjære Notepad. En HTML-stide starter med HTML. Og så kan du ha en title. Og så stopper vi den taggen. Og så kan vi... kanskje vi skulle sagt head her. Og så da er vi ferdig med head. Gjør det veldig. Vi kunne hatt noen sånne keywords og sånne ting her. Og så har vi en bodypart. Og så har vi et avsnitt. Avslutte avsnittet. Avslutte innholdet. Og avslutte HTML-siden. Saver vi den. Da er vi i... Og vi er på M-området, ja, shit. Ja, vi kan være på... Nå har vi savet den, og da må vi finne igjen det området. Computer, N. Hva er den da? Artikler, var det ikke da? Nei, artikler gjorde ikke det. Jo. Da. Det er vår webside. Og resten er jo bare å bygge videre herfra. Så det er ganske enkelt. En annen måte å lage webside på, det er å bruke verktøy. Og for eksempel, nei, ikke Visual Studio, det var ikke meningen. Jeg skulle bruke Word. Skal vi se. Da sier jeg File, Save As. Vi kan lage som XML, men vi bør også kunne lage det som HTML et eller annet sted her. Ja, webpage. Ja. Nå glemte jeg å se hvordan vi laget denne burden. Jeg har laget den i Hei på deg files. Lager den på samme sted. Ja. Det var den vi laget nettopp nå, 9.42. Det har laget vi Hei på deg, men som en Word-fil. Skal vi se Use Source. Hva er det her for noe?
Jo, det er alt sånn som Word har lagt på i tillegg. Det er da forskjellige måter og formatering og så videre. Så de har en head som er mye større enn den vi laget i Notepad. De sier at det er Microsoft Word som har laget denne her, og så videre. Så har de vel Last Auto IT Center og Total Time og antall bokstaver og bla bla bla. Og et eller annet sted nedi her, så er selve teksten. Her nå, bare formateringsinformasjon. Så har jeg til og med en skript her. Her. Det er så selve teksten vår. Så Word har nå laget en HTML-side. Resultatet ser ut akkurat som det vi laget i Notepad. Men Word lagt på masse ekstra informasjon. Men det er selvfølgelig, for Word vet ikke at vi skal lage en bitteliten enkel enlinjes webside. De legger på den informasjonen som basis for å lage store, tøffe, avanserte websider. Med masse formatering og sånne ting. Så når vi genererer websider på den måten og bruker et verktøy, da får vi ofte uleselige websider med masse, masse sånn kode. Dette er det samme i Word. Så det er to måter å lage websider på. Vi har skrevet inn. Og så har vi brukt verktøy bruker Word. Men som sagt, websider, det ser sånn ut, laget i HTML i gang i dag, men i dag når det er en typisk webside, View Source, høyskolens side, hva så vi her? Det er noe HTML, veldig mye skript, style sheet, det får fortelle litt om hva slags fonter og sånne ting du skal bruke. Her, ready function, handle scrolling og less supported browser like Chrome. Sant? Så det er altså en rutine for å håndtere og scrolle. Masse javascript nedover her, det kunne vært Visual Basic script. Så her har vi en avansert webside. Og HTML, det er bare en bitte liten del av det her. Det står noen tekst noen steder. Her har jeg et TD, det er elementer i en tabell. Og det er sikkert det her som er laget som en tabell. Og dette er laget som en tabell. Sånn, du ser jo sånn mouse over her og sånne ting. Sånn, og det får ikke du som standard for HTML. Så denne siden her er ikke laget på den enkle måten. Det er med masse skript og mye mer sånne ting. Så da har vi laget en veldig enkel webside. Portaler. Det er en måte å organisere informasjon på web, og ideen var å få en sånn inngangsport til hele web. Og Yahoo er jo de som egentlig har forsøkt å gjøre det her. Så Google er en søkemotor. Yahoo forsøkte å hjelpe deg med å linke frem en arkitektur for å finne frem til ting. Og egentlig har vel søkemotorløsningen vært den som har størst suksess. Ideen er alt på ett sted. Data organiseres i menyer. Sånn. Så du kan si at Høgskolen i Molde-siden er en portal for Høgskolen i Molde, men Yahoo forsøkte å være en portal for hele web. Og så er kjente organisasjoner i den fysiske verden, sånn som VG, NRK og TV2, de har også jobbet med å bli portaler i en virtuell verden. Om de har klart den ene sak. Jeg oppfatter VG som en nettavis, jeg oppfatter NRK som en slags nettavis, og TV2 som noe av det samme. Men der du også kan da se tidligere TV-program. Stor konkurranse. Mange forsøker å gjøre det samme. Men du går ikke til VG for å kjøpe flybilletter. Du gjør ikke det. Selv om det håper deres valgte. Facebook håper jeg på det. At du skal bruke Facebook til absolutt alt du gjør. Gå via Facebook, logge inn via Facebook, kjøpe flybilletter via Facebook. Men i praksis så ser det ut som vi får en segregering. Og jo mer overbruker du blir, hvis jeg skal ha et oppslag på et ord, lurer på en definisjon, går på Wikipedia. Eller vet at hvis jeg skriver ord på Google, så kommer Wikipedia opp ganske fort. Høyt oppe. Kjøper flybillett, så går jeg på SAS og Norwegian. Skal jeg kjøpe elektronisk utstyr, så går jeg på MPX eller Komplett. Så du har masse, masse adresser, og så vil du se erfaren bruker, i stedet for å gå ut på Facebook eller web eller Google, så går du rett til den adressen der du vet at du får svar på det du er ute etter.
Mange hjemmesider på nettet. Demokratisk at alle kan legge inn en side, men problemet er å skape trafikk. Hvordan gjør vi linken kjent? Og spørsmålet er, hvordan blir vi utvalgt av søkemotorene? Hvis du har laget en ny webside for ditt firma, så kan du fortelle Google at denne siden eksisterer. Indekser siden. Det er lurt. Men da vet i hvert fall Google at siden finnes, og da har de alle nøkkelordene på siden. Hvis noen søker på de nøkkelordene, vel så finner de siden. Det er selvfølgelig mye lettere for VG enn for hvem som helst å bli kjent. Og det er lettere for å telle i Honningsvåg enn London. Hvorfor det? Jo, for ordet Honningsvåg, et lite sted, identifiserer kanskje ett eller to hoteller, mens London er et stort sted, identifiserer 10.000 hoteller. Nesten all trafikken går til noen få websider. Noen nykommere har klart å etablere seg med kjente nettsider. Facebook, YouTube, Netby, lagt ned. De klarte ikke å konkurrere med de andre her. Så det kan være problematisk å opprettholde trafikken over tid. Her er det en liten error. Den streken skal være der. IT opplever mange nye muligheter. Ofte kan nye firmaer være flinkere til å se mulighetene enn eksisterende firmaer, som kan være litt opphengt i gamle rutiner. Og i mange land forsøkte man å stimulere sånne oppstartingsselskaper. Ikke minst USA, men USA hadde noe som heter venture capital. Og hva er det? Jo, det er folk med mange penger, det kan være personer, men det kan også være finansorganisasjoner, som er villige til å satse. Altså, de som satser på Google gjorde det veldig bra. De som satser på Facebook gjorde det veldig bra. De som satser på mye annet gjorde det veldig dårlig. Men ideen er, hvis du har 100 selskaper og investerer i de, og 10 er vinnere, så tjener du så mye på de 10, at du dekker tapet på de 90. Det er ideen. Husk på, Google fikk sin første finansiering, da var det han Larry Page og han Sergey Brin, to studenter på Stanford. Og så hadde professoren da besøket en kompis som var en sånn investor. Og så møtte disse studentene opp. Nå glemte jeg å sette på. Nei, hold på. Disse studentene møtte opp. Og da var han investoren på vei ut av huset til han venn. Og så sa han, ja da, et øyeblikk tok opp sjekkheftet og skrev en sjekk på $100,000. Det var deres første finansiering. Sånne penger finner du ikke like lett i Norge. Det sitter dypere inne her. Så det er den store fordelen til USA, at du kan få investorpenger. Facebook var et eksempel. Så det å stimulere oppstartingsselskaper er det veldig mange land som forsøker. I Norge har vi dette her. I Norge er det litt sånn at uansett hva du nevner, nye oppstartingsselskaper, forskning og andre ting, så sier folk, kanskje vi trenger et bygg. Forskningsparken her borte er et veldig godt eksempel. Det er fordi at forskning er komplisert, det å starte nye selskaper er komplisert, men det å bygge bygg, det kan vi. Ja, så bygger vi et bygg. Og er det noe et nystartet selskap ikke trenger, så er det dyre kontorlokaler. Og den største leietakeren i forskningsparken inntil de ble lagt ned nå var IKA-regnskap. Forskning er der, så er regnskap helt, helt der borte. Regnskap skal helst ikke være forskning. De som driver forskning i regnskap, sånn som Enron og andre, de sitter i fengsel i dag. Så de viser eksempel på, men feil er, jeg husker jeg snakket med han Terje Heggheim også, at det var den gangen disse solhjelpbrakkene, sånn brakker fra krigen som bort med fergeleie. Og det du skulle gjort for å stimulere oppstartingsselskapet var å legge inn superduper bredbånd der, og så en kaffetrakter, og så gi 10 kvadratmeter til hvert firma, og så gi et husleie 100 kroner i måneden. Kan være her så lenge dere vil, men på ikke å ekspandere. Og når firma ekspanderer og har mye penger og kunder, da kan de bygge hus, sånn som Access gjør og andre. Og da kan de leie seg inn i sånne bygg rundt omkring, men det er ikke noe problem, for det er markedet dekt. Men poenget er, du bruker ikke husleie i starten, du bruker pengene på datautstyr og på ansette folk og gjøre jobben, ikke på husleie. Men selvfølgelig, man ser på suksessen til Microsoft, Apple, Google, Facebook og så videre, og tenker på, her må vi gjøre noe lignende. Nå er alle disse selskapene her startet av flinke folk som hadde gode ideer,
men de fikk veldig fort tilgang på stor kapital. Og det er jo USAs store fordel. Og så har USA en fordel til, at veldig mange flinke folk er ute etter å tjene penger. Og det er vi ikke helt i Norge. Og det er kanskje kan si både fordel og ulempe med den amerikanske modellen. Hvis du er rik i USA, så får du og dine barn et mye bedre helsetilbud enn om du er fattig. Du får bo i et mye tryggere strøk, der politibilen kjører forbi hele tiden. Ungen dine får mye bedre utdanning. Så der kan du si rikdom kan gi deg en livskvalitet som er bedre. I Norge er jo det jevnt over for alle, og det gjør at interessen for å ta risiko, som det åpenbart er å starte sånne selskaper, den er mindre. Så en ulempe med vår litt demokratisk, det er veldig mange fordeler med vår modell, men en ulempe er at incitamentet for å ta risiko er mye mindre. Pantsetter huset ditt, bruker alle pengene dine, jobber uten lønn, får ikke noe fritid, sant? Det er klart at mange nordmenn tenker på, nei, ikke for meg. Men i USA er det vanlig. Alle de professorene som jeg har møtt på disse universitetene i Stanford eller Pittsburgh i USA, de var ute etter større firma. Når de intervjuer kjente professorer på Stanford, så står det også etablert firma D og firma D og jobber nå med å etablere firma D. De er veldig sterkt involvert i å starte firma. Så vi har ikke samme motivasjon i Norge. Finland har lykkes godt med flere av sine nye selskaper. Det kommer litt av at Nokia ikke gjør det bra. Mange flinke folk mister jobben, eller forstår at de snart kommer til å miste jobben, og da går de ut og starter egne selskaper. Det er litt som i Mo i Rana. I årevis betalte den norske stat enormt med subsidier for å opprettholde jernverket i Mo i Rana, inntil man la det ned. Da plutselig fikk du sånn boost i Mo i Rana, for da alle de flinke folkene som før jobbet på jernverket måtte ut og gjøre noe annet. Det er masse nye bedrifter. Boeing opplevde det samme i Seattle. De var veldig store i Seattle før. Så fikk de en sånn down-periode, sa opp masse folk, flinke ingeniører og andre. Plutselig ble det millioner eller tusenvis av nye selskaper i Seattle som gjorde det veldig bra. Så det å stimulere til hjørnesteinsbedrifter, det må myndighetene passe seg. Det kan godt hende at i det øyeblikket hjørnesteinbedriften går til helvete, det er da ting skjer. Og da har du Mo i Rana som eksempel og Seattle som eksempel, og du ser Finland og Nokia gjør det dårlig. Så de har laget sånn start-up-sauna, sånn inkubator for nye firmaer, finansiert av stat, universitet og næringslivet, og mye studenter stått sentralt. Og et godt eksempel på hva de har gjort er denne her Angry Birds, som de har tjent masse penger på. Og så Microsoft inn i bildet. Bare de har 500 ansatte bare i Finland. Det var det. Da skal vi på neste gang, det blir på torsdag, så skal vi se litt mer om søking, og så skal vi tøsle videre i pensum. Da kan vi skru av.